plukket den. Sandvik har pucken og har en mot en mot Hjemgård. Sandvik skyter og skårer der på Timothy Noting. Det står 1-1 her nå etter drøye 4 minutter spilt. Det Sandvik da som... Fondt da prøver å gå ut på lyden inn, men blir tatt opp. Da det Sandvik. Sandvik kan gjennomgå da. Eriksson. Sandvik da. Blir det vel Sandvik som siste mann på den. Skårer da nok en gang Sandvik, og det 4. Det nå Kveldens tredje det vel da, Sandvik. Det står av 2-5 når det gjenstår 8-8 Sandvik skal han sette den, og han gjør det. Selvfølgelig gjør han det, Henry Sandvik. Har ikke skåret i denne kampen, men der setter han. Før poengkongen til...